Det her er en oppgave som blir gitt ved eksamen Høgskolen i Telemark i mai 1999. Her står det at vi antar at fettinnholdet y i prosent, så vi har en stokastisk variabel som har prosent som enhet, i en viss type grillpølser er normalfordelt. Vi kan skrive opp det. Y er normalfordelt. Og når vi skriver opp normalfordelingen, så har vi jo to parametre her, og det er jo my og sigma i andre. Er normalfordelt med forventning my og standardavvik sigma. Fettinnholdet i de forskjellige pølsene er uavhengige variabler. Greit. Vi skal i denne oppgaven anta at my er lik 20 og sigma er lik 5. Så vi bytter ut det her med my som er 20 og sigma er 5. Den skal vi ha opphøyd i andre. 5,0 opphøyd i andre. Så det blir da normalfordeling med 20 og 25. Så hva er sannsynligheten for at en pølse inneholder mer enn 23% fett? Så da er vi ute etter sannsynligheten for at den stokastiske variabelen, det er jo fettinnholdet i prosent, blir større enn 23. Og her står det jo at forventningsverdien er 20, så vi forventer jo å få sånn ca. 20%. Så hva er sannsynligheten for at den blir større enn 23? Dette kan vi jo skrive på samme måte som 1 minus sannsynligheten for at det ikke skjer, altså sannsynligheten for at den blir mindre enn eller lik 23. Og det her, det er jo det vi bruker fordelingsfunksjonen til. Så vi kan skrive det her som 1 minus store f av 23. Så nå, når vi vet at den stokastiske variabelen her er normalfordelt, så skulle vi jo egentlig ha integrert over en funksjon her, som altså er den fordelingsfunksjonen for normalfordelte stokastiske variabler. Men det er en funksjon som ikke lar seg integrere, i hvert fall ikke analytisk. Du kan drive med numeriske metoder, som for eksempel trapesmetoden eller Simpsons formel, eventuelt bare noen rektangelmetoder du er vant til. Men siden den er normalfordelt, så kan vi bytte ut f av 23. Og dette er noe som står i formelheftet, som man får utdelt på sånne eksamener. Og det vil da gå under spesielle kontinuerlige sannsynlighetsfordelinger for normalfordeling. Og det står jo at den var normalfordelt. Så her har vi f av x er lik sannsynligheten for at det blir en mindre, eller at den stokastiske variabelen blir mindre enn eller lik en annen, et eller annet nummer. Det er jo det vi har her. Så vi har gitt det som store f av 23. Og det kan vi bytte ut med generell normalfordelingsformel, som er gitt ved det her. Så vi kan bytte ut det her med, vi bytter i hvert fall ut f av 23, så vi får 1 minus g av, og det som var parameteren her da, det var x minus my, så det blir da 23 minus my som er 20, og så deler vi det på sigma. Og sigma var jo 5. Og kalkulatoren min forteller meg at 23 minus 20 delt på 5, det er jo samme som 3 delt på 5, det er jo 0,6. Så jeg burde egentlig tatt det i hodet, hvis jeg hadde vært litt kjappere. Men det her blir da altså 1 minus g av 0,6. Og hva er g av 0,6? Det er også noe man får utdelt på eksamen. Det finner man på en tabell. Kan jo også vise frem det. For her har vi den standard normalfordelingen for store g av x, og her er jo akkurat det vi leter etter. Og i det tilfellet her så er vi ute etter en x-verdi som er 0,6, fant vi ut. Og den har vi her. Hvis vi hadde flere desimaler, så ville vi også forholdt oss til det som står oppe her, hvis vi skulle ha en presisjon på to desimaler. Men nå er det nøyaktig 0,6, så da blir det 0,60, så vi får 0,7257. 7257. Dette blir 1 minus 0,7257, som er hentet fra tabellen. Og dette blir da 0,2743. Så sannsynligheten for at vi får en pølse med mer enn 23% fett, er da 0,2743.
som også kan skrives som 27,43%.